Ja, hola amigos. Ja, nå har vi gått et godt stykke opp i fjellene her i Guadalupe-området. Vi har gått opp til denne ermitaen som heter San Blas. San Blas, det var han som fant denne trefiguren, er det vel som hele Guadalupe er bygget på. Det er en forvirrende og egentlig ikke alt for seriøs historie. Men i hvert fall, katolikkerne tror på det. Jeg vet ikke om alle gjør det en gang. Man tar seg og ser litt på terrenget rundt her. Det er ganske fint, men det er også ganske tørt. En liten fyrstikke her hadde ført til, eller kunne i hvert fall ha ført til, en kjempekatastrofe. Så jeg får jo håpe at det ikke skjer i år da. I det området som vi kanskje kommer til å gå opp til i dag, hvis det ikke blir for varmt, brant der for en del år siden. Og der er det faktisk ikke et tre igjen. Det er et helt avsvidd, fullstendig bart område nå. Ja, det har vært mye branner i Extremadura i år også, men det har jo vært helt nord i området, ikke her. Så nei, nå skal vi riktig nyte været og gå enda høyere. Så hvis jeg får kontakt med nettet igjen, så kommer det å komme en liten videoblogg. Mye, mye høyere enn dette. Så skal vi kikke ned på byen derifra. Guadalupe kan vel knappast kalle en veldig vakker by. Jeg vet ikke om bildet her viser det. Altså, det er selvfølgelig klosteret, og det området er bra. Det er veldig fint. Men det er en skikkelig fattig by, så bygningene er jevnt over enormt stygge. Så det er godt å ha noe sånn fint som denne her ermita San Blas. Ja, snakkes om noen minutter hvis teknikken står og spiller.